For invitasjonen. Jeg synes også Åsane kulturhus har blitt nydelig, men jeg klarer ikke å dy meg som Rødt-politiker, og må peke på at det også ble avslørt at det ble brukt ulovlig innleie under byggingen av dette flotte kulturhuset, til tross for at det var fylkeskommunen og kommunen styrt av et sentrum venstrebyråd som hadde bestilt og utført oppdraget. Så vi har en vei å gå på arbeidsliv også, men det er ikke det jeg skal snakke om i dag. Jeg skal snakke om Bybanen, og jeg skal snakke om hvorfor det er viktig å satse på Bybanen av hensyn til klima og miljø, men også av hensyn til hva slags type infrastruktur vi skal leve av i fremtiden. Og siden det er stortingsvalg, så synes jeg det også er viktig å si noe om finansieringen av Bybanen. Det er det som betyr noe for Bybanens fremtid. Fordi jeg har sittet i bystyret i 10 år, og det vi ser i løpet av de 10 årene er jo at bompengefinansieringen er ustabil. Bystyret har et mål om at biltrafikken skal gå ned, og det er et godt mål, det er en god målsetning. Samtidig så er finansieringen av Bybanen avhengig av at biltrafikken opprettholdes på dagens nivå for at vi skal få råd til å bygge ut Bybanen. Det er et finansielt system som ikke holder. Det gjør at utbyggingen av Bybanen ikke er sikker nok. Derfor ønsker Rødt, og Rødt har også foreslått på Stortinget, fordi Bjørnar Moxnes snakker med bystyregruppen i Bergen, at Bybanen skal fullfinansieres av staten. Det er en mer fremtidsrettet måte å finansiere infrastrukturen, de store kollektivtransportprosjektene på. Så det vil Rødt kjempe for også i fremtiden. Så er det viktig for meg å si at de store motorveiprosjektenes tid, nye motorveier, det er ikke fremtiden. Det har dere i Naturvernforbundet visst mye lenger enn de fleste andre. Og dere har også visst at alternativet til det er raskere og bedre og billigere bane. Det er ikke å rasere naturen, bygge ned myr som fanger CO2. Det er hverken klima- eller miljøvennlig. Derfor trenger vi også Bybanen, og derfor trenger vi også raskere bane mellom Bergen og Oslo. Jeg må få sagt det også. Og da er det et problem at veldig mange partier tenker at det går an å prioritere både Hordfast og Bybanen og bane mellom Bergen og Ås. Jeg tror ikke det går an å prioritere begge deler. Jeg tror derimot at vi er nødt til å sikre at de veiene vi har er trygge. At vi rassikrer de veiene vi har. Vi har mer enn nok. Vi har mange titalls milliarder i vedlikeholdsetterslep på dagens fylkes- og riksveier. Det er de vi skal ruste opp. Vi skal ikke bygge nye motorveier som ødelegger naturen. Hvis vi skal bygge nytt, så skal vi bygge kollektivt. Så med det, så takker jeg for meg. Jeg har sittet 10 år i bystyret. Jeg vet hva jeg snakker om. Så hvis jeg kommer inn på Stortinget, som jeg håper jeg gjør, så kommer jeg til å kjempe for fullfinansiering, og i alle fall å øke finansieringen, for vi må jo forhandle med en del andre partier, sånn at vi får bygget Bybanen, at Bybanens fremtid er trygg, rent økonomisk, for det er den ikke i dag. Takk for meg.